Hei sammen, folkens. Det er et år siden sist, så velkommen tilbake til bilen min, og la oss sette i gang. I dag har jeg tenkt til å bytte ut en litt billigere BMW Business CD, men en dyrere, men vesentlig bedre BMW Professional CD, som også har en Alpine-forsterker innebygd. Først vipper vi ut klimapanelet ved å bruke en plastspak. Deretter skruer vi ut to stjerneskruer som sitter bak klimapanelet og holder radioen på plass. Deretter er det så enkelt som å bare dra ut radioen, men vær forsiktig så du ikke drar løs eller drar i sikkert noen ledninger av noen form. Til høyre finner du ledningen som går til antennen. Der er det et lite klipp som du dytter inn for å så dra ut ledningen, det er ganske enkelt. Den andre er litt mer tricky, men i utgangspunktet så er det bare å vri løs den ene spaken. Du drar en stor spak ned rundt hele den firkantede klossen, og deretter skal det automatisk da vippe den ut. For å sette på plass den nye radioen din, så er det akkurat samme måte som du gjorde på den forrige, bare at du må passe på at den firkantede klossen skal settes inn opp ned, av en eller annen merkelig grunn. Men etter det så er det bare plug and play, og det er ikke noe mer som trengs å gjøres etter det. Men en ekstra ting som er til å notere seg, at LCD-display på disse professional radioene har en tendens til å slukne, men det ser ut til å være et ganske vanlig problem, og det har jeg et problem med den her også. Så dessverre så er jeg nødt til å få gjort noe med det, men vi får se på det siden. Dette er altså en oppgradering som er veldig verdt det, og det gir umiddelbart mye bedre lyd enn det var før. Og så skal det bli veldig spennende å høre hvordan det høres ut med det lille anlegget jeg har bak i bagasjerommet mitt.